er glad for et godt arbeidslag, fantastisk arbeidslag. Og at han selv er drøymegen i sin læring, og at han finner egen i oppfyret hva rydgjødømme han fer som menneske på sjur. Sosialt halt er at det er sted som nærmengene trivast. De føler seg omedelig trygg, ta sast, det kommer utenfra. De er øyelig fri, hvordan de bærer seg et sammen. Og det er en ekkelig romande skole. Faglig styrken er at skolen møter nærmengene her han eller hon er. Det vil si at du kan sette rettelig høy krav med nærmeng, og den smittlighet eller fleksibiliteter som er ved at du ikke bryter altså opp i kassa. At du er i bølgen, og her er du så langt du menningerlige hører hjemme her, og så flytter du opp. Det gjør at undervisningen er 100% tilpasset nærmengene. Skolen bygger ikke å egne pedagogiske hoksjon. Den teker fra alle møvelen og setter sammen. Men jeg kjenner ikke sted, nå er jeg selv lærer i 14 år, jeg kjenner ikke sted, jeg har alltid opplevd teori og praksis som ganger så vel opp i ene hakre ene. Alt er en årsøk, ikke til vildarligt. Alla min jøkning. De første bøttene for ufriskolen og videre, da vet jeg eisne at skola, lærsel og lærere var spent på hvordan får de å klare seg, hva er det, og til sånn eisne spurninger i nærmengene og sjølven, har jeg lært det som Elhine har lært, har jeg doet det som henne doet, og det har alltid vist seg at det har vært velfyrt.